Johannes' åpenbaring 6, det første seilet, seiersherren. Jeg så at lammet åpnet ett av seilene, og jeg hørte ett av de fire livsvesener si med en røst som torden, «Kom og se!» Og jeg så, og se, en hvit hest, og han som satt på den hadde en bue, og det ble gitt ham en krone. Og han dro ut seirende og for å seire. Det andre seilet, rytteren med sverdet. Da han åpnet det andre seilet, hørte jeg det andre livsvesen si, «Kom og se!» En annen hest, flammende rød, dro ut. Han som satt på den, ble det gitt å ta freden bort fra jorden, for at folket skulle drepe hverandre, og det ble gitt han et stort sverd. Det tredje seilet, nød på jorden. Da han åpnet det tredje seilet, hørte jeg det tredje livsvesen si, «Kom og se!» Og jeg så, og se, en svart hest, og han som satt på den, hadde en skålvekt i hånden. Jeg hørte en røst midt iblant de fire livsvesener som sa, «En liter hvete for en denar, og tre liter bygg for en denar. Men gjør ikke skade på oljen og vinen.» Det fjerde seilet, døden på jorden. Da han åpnet det fjerde seilet, hørte jeg røsten til det fjerde livsvesen si, «Kom og se!» Og jeg så, og se, en gulblek hest. Navnet på han som satt på den var døden, og dødsriket fulgte med ham. Det ble gitt dem makt over en fjerdedel av jorden til å drepe med sverd, med hungersnød, med død og med villdyrene på jorden. Det femte seilet, ropet fra martyrene. Da han åpnet det femte seilet, så jeg under alteret sjelene til dem som var blitt drept for Guds ords skyld og på grunn av det vitnesbyrd de holdt fast på. De ropte med høy røst og sa, «Hvor lenge, Herre, du hellige og sannferdige, vil du vente før du dømmer og hevner blodet vårt på dem som bor på jorden?» Da ble det gitt en hvit kjortel til hver av dem, og det ble sagt til dem at de skulle hvile en liten stund til, inntil både deres medtjenere og deres brødre som skulle bli drept som dem var fulltallige. Det sjette seilet, naturkatastrofer og Guds vrede. Da jeg så han åpnet det sjette seilet, og se, det ble et stort jordskjelv. Solen ble svart som sekkestrie av hår, og månen ble som blod. Stjernene på himmelen falt ned på jorden, som et fikentre som mister sine siste fikner når det blir ristet av en kraftig vind. Så trakk himmelen seg sammen, som når en bokrull blir rullet igjen. Og hvert fjell og hver øy ble flyttet fra sitt sted. Kongene på jorden, de store menn, de rike menn, hærførere, de mektige menn, hver slave og hver fri mann gjemte seg i hulene og i klippene i fjellene. De sier til fjellene og klippene, «Fall over oss og skjul oss for hans åsyn som sitter på tronen og for lammets vrede. For hans vredes store dag er kommet, og hvem kan da bestå?»